Dette faget her er med på å bryte litt opp. De får vise kreativiteten sin. En av de mest flotte, praktiske læringsarenaene jeg har sett. Uvurderlig plass når det gjelder rekruttering. Jeg lærer veldig mye, og du får veldig godt innblikk i de maritime næringene. Veldig bra forsmak de kan få på hva de kan få oppleve hvis de velger å bli mariningeniører. De får vise kreativiteten sin, de får jobbe i prosjekt. Etter siste vanntest så har vi prøvd å endre litt på lasten. Så vi har laget en annen type last der vi skifter all lasten litt lenger bak i båtene. Kan dere komme her? Jeg er heat-sjef i fartskonkurransen. Så jeg har ansvar for at alle deltakerne er på startstreken når de skal. Førsteplassen tilbake for 20 poeng. Andreplassen for 18. Er alle utøverne klare? Klar! Ferdig! Kjør! Han har tydeligvis stått med. Vi er veldig uheldige og det fikk litt teknisk svikt da, i finalen. Så helt greit. Vi ligger innenfor snittet. Sånn. Men det er mye hard konkurranse her. Førsteplassen sammenlagt. Stork, gratulerer! Marintech har vært ymtet frem på her at de vil kjøpe modeller nå nett i sted, så hvem vet hva planer de har. Det å gjøre realfagene mer spennende for ungdommer, motivere for læring og forskning, og kanskje videre også studier. Det er gøy da. Vi får reise til Trondheim. Det var frist å gå på NTNU da, for vi kan se det veldig bra miljø her. Jeg vil tro det vil være som en magnet på de som skal velge både fag på videregående, men også senere i livet.